Nå er den her, Moody Face, det morsomste og mest kreative leketøy siden modellkittet. Med den søte lille Moody kan du lage alle mulige former og figurer. Moody Face finnes i 6 flotte farger. Hold tommelene mot Moody og klem til, og du kan bruke flere timer med dette morsomme og kreative leketøyet. Moody Face er det perfekte leketøy når du har litt ledig tid. Du kan leke alene eller med vennene dine. Se hvem som kan lage det morsomste ansiktet, eller form Moody til en frukt. Kun fantasien setter grensene. Med Moody i hendene får du hele tiden nye ideer. Moody er også fint som pynt hjemme på lekerommet, så kan du til og med forandre på figurene innimellom. Og på ferieturen er Moody Face den perfekte reisekamerat, og så er den helt renslig. Men pass på din Moody, for de voksne kan heller ikke holde fingrene unna. Moody Face, ditt kreative leketøy. Ta en Moody i dag og betal i nærmeste kasse.